Kjempe! Dette blir gøy! Hæ? Veldig, dette beste plass på hele banen! Oh.
For de av dere som nettopp har skrudd på, så vil jeg ønske velkommen til Myrhøye Hove Kunstgress, der Tromøy og Rykene skal spille mot hverandre. Lokaloppgjør I 5. divisjon. Dette er så spennende. Lokaloppgjøret, 5. divisjon, og kampen, den starter straks. Bra jobbet, Peppa!
bra forsøk! Hjemmer av Mark, nu har jeg valgt. For det er det som lurer, så er det altså HV Kunstgress vi er på. Vi skulle gjerne hatt litt grafikk å tilby dere, men usikkert vær har gjort at vi måtte droppe det, samt dårlig plass oppi liften. Men uansett, stillingen er 0-0 mellom Trøm og Rykene. Forløpig. Rykene har forsøkt å få fram ballen i hvert fall. Hvis vi tar den utover det, så tror jeg vi lar ytterligere kommentarer ligge. Ja, men det er god jobb, Hakim! Bra kast av baller! Bra jobb, Hakim! Hakim! Egen og trømmer! Den bra! Kjør opp, Kim! Kjør opp, Kim! Som dytter jeg kanskje av Rykene, ja. Det er fortsatt 0-0 på kunstgresset på HV. I det Rykene sparker ut.
Andre regel, Jørgen. Bra jobba, Jørgen. Se når vi vinner ballen i midten, så er det et jævlig bakrom. Det er bare å legge den inn. Rommet, gutter. Snur og tømmer opp. Vi har stupet rett inn med Hockey. Vi har en Ligger frem opp! Jerry, det er nok. Jerry, det er nok. Ja, ja. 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 Ja
kampanje. Det er altså gult kort til spiller nummer 4 hos Trauma. Kom igjen, Trauma! Thank you.
Fortsatt 0-0 her på kunstfleste på Hove, i tilfelle du skulle lure. Det er Trauma som møter Rykene, og vi sender direkte her på agderposten.no. Mange sjanser, mye gule kort. Det er kampen kort oppsummert frem til nå. I det vi er kommet sånn ca. 20 minutter ut i kampen. Sesongens siste kamp her på kunstgresset på Hove. Trauma tar imot Rykene. Det står 0-0. Det er Rykene som sparker ut. Første omgang, rundt 20 minutter ute i kampen. Nært, men ikke nært nok av Trauma.
0-0 på HV. Ikke. Det står fortsatt 0-0 på HV Kunstgress i kampen i 5. divisjon mellom Trauma og Rykene. Årets siste kamp, etter det de sier i hvert fall, her på Kunstgresset på HV. Ingenting å si på innsatsen på spillerne i hvert fall. Thank you.
Og du går til femmålspill nummer 6, Jeroen Kjellis. Hva jobber, Jerry? Kom imot, kom opp! Og da var det første skåring i kampen her. Trauma satte 1-0. Nå har vi det spillgutter. Ut gikk nummer 6, Jeroen Dennis. Og inn kom spiller nummer 8, Henrik Nærestad. Kom igjen!
meter fremme! Ja, vi vil også benytte anledningen til å opplyse om at det er gratis pølse og hamburger. Det her er til munnbygget. Så det er bare å... Ikke litt til munnbygget, det er rett og slett til galorbygget. Så er det bare til duren. Tar vi imot høyma! Fortsatt 1-0 til Trauma her på HV Kunstgress. Vi inn i første omgang. Og da ble det 2-0 til Trauma.
gå ut og bevege oss. Kom igjen. Samle laget, gutter. Kom igjen! Kom imot, varme opp! Bra, Mathias! Bra, Mathias! Kjenner vekk på deg, så går du! Hei! Vi har passert sånn cirka 40 minutter av første omgang her på HV Kunstgress. Traumer leder 2-0. Velkommen til nye serie Taglepostens livestream av det som årets siste oppgjør her i 5. divisjon på HV. Begynner nærmere oss slutten på andre omgang, der Trauma har tatt en god ledelse med 2-0 forløpig her på HV. Krigen er kommet!
Dommer, se linjemann! Dommer, se linjemann! Dommer! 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 Jeg kan ikke holde på dette 5 minutter! Kom igjen! Da var det pause her på HV. Det står 2-0 til Trauma i det begge lag tar en pause. Vi er selvfølgelig tilbake med andre omgang og mer spenning her fra HV om 15 minutter. Vi nå i pausen på besøk av Toma i skolemusikk opp igjen. Vi skal inn og spille for oss. Ha det vel imot. Kan du finne på YouTube? Thank you.
Får du kjørt med det? Der ja. Jeg hører det. Smule kjølig. Du får jo være svarlig. Det er noe godt å ikke begynne å regne.
Hadde du hatt noe drikk, hadde du vært i veldig kjekt. Ja, perfekt. Ja, ok. Kommer noe med noe allikevel, så jeg tror han skulle finne noe å drikke, vet du.
Bare ta meg litt høyere opp, og så stopper vi motoren min, så tar vi kjører på. Ta litt høyere opp, men så stikker du med røkningen. Velkommen til andre omgang her på Hove Kunstgress. Trauma tar imot rykene. Det står 2-1 fra første omgang til Trauma. Bare legg det der nede, så kommer det sikkert en forbi her, som kan ta det opp igjen. Nei, bare ta den bak her, det er lettest. Fantastisk øvrigt. Takk så. Ja, men det holder det. Det fint da. Ja. Det bra. Takk. Kom på då gutta, kom på. Ut av Toto. Ut av Toto ja. Samla gutta där. Vege fram upp.
Så Trauma som tar imot rykene på HV Kunstgress i Arendal. Vi er i 5. divisjon herrer.
kampen. Den har OK blitt rundt et kvarter gammel, og det står fortsatt 2-0 til 3. Kom igjen, Tømmer! Hakim Wilkinson, og inn kom nummer 41, Johan Brink. Kom igjen, Tremor! Nå er det fotball! Hey!
Det var de som sa det. Nei, det er fint du har. Hæ? Krigen drømmer! Krigen! Ja. Ja, Mathia! All right.
Kunstgress 3-0 til Rykene. Vi er inne i andre. Thank you.
Bra jobba! Fortsett du!
Dommer! Dommer! Jesper! Ole! Opp på Jesper Slav! Opp på Jesper Slav! Ja! Se på linjebanen din! Det er feget for langt, Rolig, ja. Kriget fremåt! Ja. Kom med ti. Oi!
Jeg er ikke dommer. Hvor mange dommer? Ja, beskjed før! Det er stor dommer. Det står for øvrig 3-0 her på HV Kunstgress i kampen mellom Trauma og Ryggene. Det er Ryggene som har ballen. Så tar vi imot Trauma! Mathias! Kom, Mathias! Kom! Linda Mathias, det er bra ting! Vi løfter laget, gutter! Vi løfter, kom igjen! Ut med laget! Det er bra ting, Mathias! Ja, vi har hatt en lokal jury her ute i dag, som har kåret dagens beste trenerspiller. Og det er da spiller nummer 5, Jørgen Jørgensen! Som Peppa fikk seg en trøkk der, men reiste seg.
Rema leder for øvrig 3-0 i denne kampen så langt mot Rykene. Sitt andre mål i løpet av kampen for øvrig, som jeg tror man også har tatt ledelsen 4-0 i, der det bare gjenstår 4-5 minutter. Fortsett, Trømmer! Din tre nye spillere. Det nummer 20, Thomas Bekkvik. Nummer 21, Erik Rotsen. Og 25, Vidar Sirevåg. Thank you.
Hey! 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 H
kampen er over mellom Trauma og Jerv. Det endte med 4-0 til Trauma. Hei, han sier det! Vi har tatt alle som har møtt fram, og håper dere kommer tilbake neste innebakk. Velgjert! Vi takker for alle som har følt denne livesendingen her på agderposten.no. Trauma tok mot Jerv. Det endte 4-0 til hjemmelaget. Gjerne det.